som blikker opp mot seg, og at vi kan gå seg ned der og ikke ekstra. Halleluja! Takk, Jesus! Emma! Emma! Ok. Vil dere stå med sammen med meg, så andre låner telefonen og filmer dere? Da får dere bevis. Kan du fjom. Move. Og så skal vi be... Nei, han er med min team. De jobber med meg. Da ber vi sammen nå. Ja. Kan dere si etter meg? Kjære Jesus, jeg er en synder. Kjære Jesus. Kan du tilgi meg videre synder, Jesus? Ja, det burde bruke min råd. Kan du tilgi meg mine synder, Jesus? Nei, uten mikrofonen, kom an. Kan du tilgi meg mine synder, Jesus? Vask meg rein ved ditt blod. Takk, Jesus, du tør på korset. Så åpner jeg fra ditt blod. Bevil i mitt hjert, Jesus. Og lammer mitt liv helt. Hellig ånd. Inn i mitt hjert. Og så leder man verden til Jesus. Så Jesus, han helbredet alle syke, for de var satt under fangenskap. Og så ble de fariserene, de ble så sinne på Jesus. Han brøt sabbaten, fordi de skjønte ikke greia. Alle menneskene hadde sabbat, men de syke hadde ikke sabbat. Fordi at, du skjønner, de syke, det å ha sabbat betyr å være fri fra ditt strev. Men de som var syke, de ble, fikk aldri den friheten fra sitt strev. For de måtte bære smerter hver eneste dag, og de andre hadde fri. Og det er sånn her i Norge også, de sitter folk rundt i blokklokaler her sånn, i leiligheter, de er syke, deprimert, de er svir og hans. Hvilken sykkel var det? Hvilken sykkel? Er det den? Ok, amen. Halleluja. Kishina shalara kiri vidhi anuluru shudhan anuluru shakiriya shandara kiyanda. Jesus, du har altså flyttet av forbannelse over den sykkel som har talt imot deg. Jeg ber deg, far, om at du sender englevakt rundt henne når hun er i trafikken. Det er ingen som kjører på henne, og hun kjører heller ikke på noen. Ingen stjerner den, ingen ødelegger den på noen måte, far. Jeg ber om at hun har englevakt, og jeg ber, far, at du har visdom til å håndtere en situasjon som dukker opp i trafikkhuset i Jesu navn. Amen! Ja, vær så god. Ja. Den? Ja, det er gjerne. Hallo. Ja da, dere kjenner meg igjen? Ja. Ja, jeg er en kjendis. Amen. Om jeg får lov til å bli en frelsesstund med dere, får jeg det? Ja. Amen. Det er så viktig at dere har Jesus hjertet ditt, så er det jeg flinker en prest til å be. Jeg vil ta videre sammen. Ja, amen. Amen, halleluja, takk Jesus, amen. Ja, veldig bra. Ok, kan vi bare be sammen? Ja. Kan du si, kjære Jesus, jeg er en synder. Kjære Jesus. Kan du tilgi meg alle mine synder, Jesus? Kan du tilgi meg alle mine synder, Jesus? Vask meg rein i ditt blod. Takk, Jesus, du døde på korset. Takk, Jesus. Stå opp igjen fra de døde. Født inn i mitt hjerte, Jesus. Forandre mitt liv helt. Hellige ånd. Født inn i mitt hjerte og leder meg nærmere Jesus. Takk i beste far, nå er jeg frelst. Glemme! Takk Jesus!
Veldig bra. Nei, vi har nok. Du vet du hva? Vi har jo i morgen bibler vi hjem. Vi skal jo dele ut med Norge. Vi tenker. Ja, der ja! Tusen takk! Tusen takk! Amen! Amen! Da jeg på live her klokka 6 hver dag. Halleluja! In Jesus Christ, amen. Day and night, like the Israelites, slay Canaanites, stay with the Lord, better stay right. Jesus Christ, in Jesus Christ, amen. There is nobody else than Jesus, amen. Jesus is our King, amen. And Messiah. Han sa akkurat som far. I Jesu navn. Så han beveger seg. Han skal ikke ha mer vondt også. I Jesu navn. Amen. Prøv å kjenne etter om det er det bedre. Det er ikke noe. Ja, amen. Det er bra. Takk, Jesus. Amen. Er det flere som ønsker på forbønn? Nei, takk. Nei. Next level, amen.